Levanger kommune er innholdsrik, allsidig og åpen, med visjonen livskvalitet og vekst. Byens historie går tilbake til steinalderen, og om vi skal tro sagaen, var det her Gunnlaug Ormstunge død etter en dramatisk holmgang i kampen om Helga den Fagre. Lifanger, det norrøne navnet på byen, betyr lun havn, som i tillegg til den korte veien over til Sverige, forklarer hvorfor byen har vært handelssted i lang tid. Den unike trehusbyen Levanger, altså sentrum, fikk overrekt Olavsrosa i 2013. Og Riksantikvaren har lagt en plan for kulturmiljøfredning av hele det gamle sentrum. Formålet med fredninga er å sikre og bevare et bymiljø av nasjonal verdi. Spesielt gjelder det sammenhengende lave trehusmiljøet fra perioden 1896 fram til murtvangsloven av 1904. Levanger er en av Trøndelags beste jordbrukskommuner og den tredje største landbrukskommunen i Norge. Norske Skog, en av verdens fremste innen papirproduksjon, er den største aktøren i en variert industri. Varehandelen er i sterk vekst, og Magneten Kjøpesenter er en av de største arbeidsplassene i kommunen. Levanger, med sine 20 000 innbyggere, er kjent som en skoleby, med blant annet Levanger videregående skole, Nord Universitet, som ligger majestetisk til like ved Trønderhallen, og nye Levanger ungdomsskole. Kommunen har nye ombygde barneskoler og full barnehagedekning. Sykehuset Levanger fra 1843 har lokal og sentral sykehusfunksjon for 10 kommuner. Det er kort avstand til Trondheim flyplass Værnes og til byen i Trondheim. Kommunen har allsidig og levende kulturliv, med kunstforening, flere kor og korps og et variert idrettstilbud for utøvere og publikum. Den varierte naturen med fjord og fjell, parker og skog inspirerer mange til et aktivt og artig liv i vår stolte kommune.